Hei, da har vi kommet til oppgave 2.2c, som er den siste oppgaven for oppgave 2.2. Det vi gjør nå er det at vi skal rotere sirkelen 30 grader. Så vi antar at vi roterer sirkelen 30 grader. Det som skjer da, er at med sirkelen så skjer det egentlig ingenting. Den er den samme. Men vi kan tenke oss at det punktet som var her, flyttet seg hit. Og det punktet som var her, flyttet seg hit, og så videre. Så objektet er det samme. Men vi har gjort en fysisk rotasjon. Det vi gjør da, er at vi tegner opp et nytt koordinatsystem som følger den 30-graders rotasjonen. Her. Og det nye koordinatsystemet kaller vi for x dobbeltmerket og y dobbeltmerket. Og oppgitt i oppgaven så har vi sammenhengen mellom koordinatsystemet x dobbeltmerket y dobbeltmerket og det forrige koordinatsystemet x-merket og y-merket. Og det har vi oppgitt her. Og dette kommer ifra egentlig ganske enkle trigonometriske formler, som ikke vi skal gå inn på her, som heller ikke pensum. Derimot, det vi vet, er det at ligningen for den roterte sirkelen, A-dobbeltmerket, og så skriver vi bare X-dobbeltmerket og Y-dobbeltmerket, som skal være lik null. I det roterte koordinatsystemet, hvor origo fremdeles er 1-1, men så har vi rotert det 30 grader, det har nødt til å være det samme som utgangspunktet vårt, nemlig X-ian pluss Y-ian lik R-ian. Så vi vet fra oppgave A igjen, at vi har x dobbeltmerket i a-en pluss y dobbeltmerket i a-en minus 1, som var radiusen, det skal være lik 0. Det vet vi. For vi ser jo det at i det roterte koordinatsystemet så har vi fremdeles en sirkel i origo med radius 1. Så det vi må gjøre nå er å bruke disse transformasjonene her for å transformere denne sirkelen tilbake igjen til XY-koordinatsystemet. Og siden vi vet at rotasjonen ikke endrer noe her, så bør vi få at det, når vi transformerer tilbake igjen til X-merket, Y-merket koordinatsystemet, så bør vi få X-merket i A-en pluss Y-merket i A-en minus 1. Eller lik 0. Det vil si den samme ligningen. Så vi bør få. Så la oss se hvordan det, om det skjer. Så vi vet at vi har x dobbeltmerket i a-en pluss y dobbeltmerket i a-en minus 1 eller lik 0. Så setter vi da inn da, for det som var oppgitt i oppgaven, transformasjon tilbake igjen. Det tilsvarer egentlig å rotere tilbake igjen til x-merket, y-merket koordinatsystemet. Så vi da setter inn da. Så da får vi kvadratrot av 3. Det skal egentlig stå en halv foran her da. Så det står egentlig en halv foran som opphøyd i a-en blir 1/4. 3x-merket pluss y-merket i a-en, da har vi da satt inn for x-merket i a-en, pluss 1/4, vi får 1/4 for vi tar en halv i a-en, minus x-merket pluss kvadratrot av 3 y-merket i a-en, minus 1, skal være 0.
Ok, så her må vi bruke første og andre kvadratsetning for å løse ut parentesene, samt så ganger vi med 4 for å fjerne den brøkken der. Så hvis vi ganger med 4 høyre og venstre side, så kan vi stryke den, ganger minus 1 med 4, så vi får da minus 4 her da. Så tar vi og regner ut den der. Kvadratrot av 3x merket i annen, det blir 3x merket i annen, fordi når du tar kvadratrot og opphøy i annen, så får du tallet tilbake, nemlig 3. Pluss kryssleddet, som er 2 ganger kvadratrot av 3x merket y merket, pluss y merket i annen. Så det var alt som var inne der. Minus x merket i annen, det blir pluss x merket i annen. Kryssleddet, det blir minus her. Minus 2 kvadratrot av 3, x merket, y merket. Så dette er da andre kvadratsetning. Pluss kvadratrot av 3 i annen, som er 3, y merket i annen. Minus, og nå minus 4, for husk vi ganger høyre og venstre side med 4, for å fjerne brøkken. En 0. Og det som er interessant nå er at disse kryssleddene her, de er akkurat like, så de kan vi stryke. Og da får vi 3x merket i annen, pluss y merket i annen, pluss x merket i annen, pluss 3y merket i annen, minus 4 er lik 0. Men dette ser vi at nå kan vi summere 3x i annen pluss x i annen, det blir 4x i annen. Da trenger jeg en litt mer plass. Så vi fortsetter her med dette uttrykket. Så vi går opp hit. Så får jeg altså 3x i annen pluss x i annen, det blir 4x i annen merket da. Y merket i annen pluss 3y merket i annen, det blir 4y merket i annen, og det skal være minus 4, skal være lik 0. Men her kan vi dele på 4, for det er at 4 er jo felles her, her og her, så da får vi at x merket i annen pluss y merket i annen minus 1, da, for 4 delt på 4 er 1, som er 0. Og dette er igjen ligningen for en sirkel med origo, med sirkel med sentrum i origo og radius 1. Så da har vi kommet tilbake igjen. Så da ser vi det at selv om vi roterer, så skjer det ingenting med ligningen. Og det var det vi hadde ønsket vi skulle få også. Nå kan vi gå tilbake igjen til oppgave B, når vi da skal gå tilbake igjen til x og y-koordinatsystemet. Så da er da svaret det samme som i oppgave B.